Hei, jeg heter Jan Erik og historielærer, og nå skal vi se på Romerrikets fall. Det inngår i serien med kompetansemålet «Sammenligne hvordan demokrati i antikken og demokrati i vår tid har gitt mennesker ulike muligheter til demokratisk deltakelse». Romerriket har interessert veldig mange og interesserer fortsatt i dag. Og diskusjonen om Romerrikets vekst og fall, den fortsetter. Men det vi kan si da, er at ca. 100-200 år etter Kristus, så har da Romerriket nådd sin største utstrekning. Og så begynner presset på grensene. Det å forsvare og ikke lenger ekspandere. Så når vi skal se litt på årsakene, så må vi se da på at perioden altså fra 200 preges av urolige tider og etter hvert også økonomiske problemer. Disse stammene da, som lever tett opp til grensene i nord og i øst, de presser på. For eksempel så er det en rekke germanske stammer som truer da Romerrikets grense langs Rhinen og Donau. Og i den østlige delen så er det da et nypersisk rike som heter Sassadinerike, som krever store, kan si, store ressurser å stå imot. Samtidig, eller altså i samme periode, så er det sånn også sånn at man får det vi kaller soldatkeisere og problemer med arverekkefølgen. Så du kan si når Roma svekkes, så benytter de seg da germanske leiesoldater, og at inntektene til nå har jo vært basert på kan si, krigsutbytte og ekspansjon. Men når dette her stopper opp, og spesielt ute i provinsene, så kunne det hende at soldatene på en måte skiftet side, eller at ulike hærførere erklærte seg som keiser, og plyndret gjerne naboprovinsen. Så dette her er jo da store interne problemer, og nå er denne Pax Romana, eller romerfreden, den er da over. I tillegg så er det rivalisering mellom ulike keiseremner, konflikter, og det er først på 300-tallet at Roma, kan si for siste gang, blir samlet under en keiser, og det er da Konstantin den store. De økonomiske problemene, det får jo konsekvenser. Og en løsning som de velger da, fra Roma er å skattlegge borgerne hardere. Men da flykter jo folk fra byene når de ikke kan leve av handelen som er der. Og selve krigsborgerkriger, plyndring, altså kaos innad i riket, og spesielt da ute i provinsene, Så får du da på en måte et svekket jordbruksproduksjon, sånn at det blir mindre mat for den samme mengde mennesker som lever innenfor Romerriket. Og i tillegg så viser det seg da at kan si, egenrådige byborgere, og for så vidt også deres ledere, de ser liksom ikke problemet ute i provinsene. Så du får et sånn type sentrum-periferi-problem. Og det skjer også pester og store epidemier som preget store deler av 200-tallet. Det er klart, når folk dør og befolkningsnedgang, så svekkes jo også rekrutteringen til soldatene og for så vidt inntekter av skatter. Kan si, det totale bildet her er at gradvis så flytter da rike borgere ut av byene, fordi de opplever da et større skattetrykk. I tillegg så er jo de store problemene
gjør jo at det er ustabilt, og lov og orden ikke følger. Og da er det sånn at de velger da å flytte ut på gods utenfor byene, og på en måte etablerer en egen, skal man si, sikkerhetsstyrke rundt det godset. Og der følger jo mange mer fattige borgere etter, og søker beskyttelse da på disse godsene. Og det er egentlig grunnlaget for det som skal bli middelalderens system, altså føydalsystem. Altså, nå skal vi dvele litt med kristendommen. For i det vi kaller senantikken, altså den siste delen av antikken, der vokser kristendommen frem som et alternativ da, til det romerske styret. Og Konstantin den store, altså den keiseren som samla riket for siste gang tidlig på 300-tallet, han har et litt annet syn på kristendommen. Så når Konstantin den store på en måte etablerer Romerriket på nytt, på samler det, så bruker han kirken som en organisasjon. Altså, fra Jesu død så har jo, kan si, menigheter og etter hvert kristne opplevd forfølgelser. Og de er veldig sånn, konsekvente, og på en måte, de vil ikke delta i offentlige ritualer med å tilby gudene, altså romerske guder. Så de blir på en måte uglesett lenge. Og de har jo da den ideen om, altså den monoteistiske ideen da, om at det finnes kun én gud, sann gud, og ikke mange som da romerne tilber. Og i noe omfang så var det da også, i hvert fall står det det i disse evangeliene, så står det om folk som da velger martyrdøden da, og dør for sin frelser Jesus Kristus. Kirken som organisasjon vokser også, og blir på en måte da kan si, en stabil organisasjon som keiseren og Romerriket ser kanskje også nytten av. Så det får på en måte en dreining at det er kirken som blir på sett og vis brukt, men kirken og kristendommen spres jo også på en helt annen måte innenfor Romerriket. Og legitimering av keiseren gjøres da på en måte gjennom kristendommen. Så det han gjør konkret, er at han innfører det som heter toleransefrihet. Det er i 313. Og innkaller fordi du får har fått en rekke menigheter som kanskje praktiserer litt forskjellig og har litt ulik forståelse av evangeliene, da. Så for å samkjøre dette her, så innkaller han da til et sånt kirkemøte i Nikea i 325, hvor kirkens rette lære på sett og vis blir definert. Så generelt sett så kan vi si at i takt med at den romerske staten gikk i oppløsning, så vokste kirkens makt frem mot Vesteromerrikets fall da, i 476. I 392, eller i forkant av hans død, for så vidt da, så blir kristendommen statsreligion. Og i 395 så splittes riket i to, altså i Vest- og Øst-Romerriket. Så da kan man si at riket er splitta. Og det bildet du ser til høyre her, er da Odovakar. Og det er da den siste romerske keiseren som overgir Roma til denne germaneren. Bakgrunnen for dette er som sagt det at Konstantin etablerer Konstantinopel. I 395 så blir da riket splitta i to, med Roma og Konstantinopel. Og Konstantinopel og Øst-Romerriket fortsetter jo, kan si, sin vekst etter hvert som tiden går.
Så når da denne siste vestromerske keiseren, altså Romulus Augustus, som dere ser på bildet her, guttunge, på en måte må overgi Roma til Odivakar, så skriver vi 476 etter Kristus. Og da har riket vart ca. i 1000 år. Mens de østlige delene, de fortsetter ennå 1000 år. Nå skal vi se litt på overgangen mellom Vesterromerrikets fall og middelalderen. Og som du ser av bildet her, så er det en rekke folkeforflytninger. Du har grupper, altså gotere, du har hunnerne, du har vandalerne, saksere, og du har det som skal bli det England, eller anglere og saksere. Og alle på en måte presser inn i Romerriket i et lengre tidsrom. Mens de østlige delene blir kanskje skåna, eller de klarer å stå imot det presset som kommer. Så folkevandringstiden, det er da en rolig tid i Europa. Etter hvert som da Vesterromerriket svekkes, så tvinges disse stammene kanskje inn i riket. Og det er hunnerne, altså det som er markert med grønt der, som på en måte setter egentlig andre germanske stammer i bevegelse. De tvinges på en måte litt inn i da, det som da er Romerriket. Og som sagt, den siste keiseren, altså i vest da, Romulus Augustus, han måtte da overgi Roma til Odovakar så i 476, og da på det rakner hele strukturen i Vesterromerriket. Her følger en animasjon. Hvis du ser på kartet, så vil dere se at det endres da gradvis. Og det er da i perioden 476 til 1453. Så det vokser, og det synker, og spesielt da fra den siste krampetrekningen her. Her svekkes Bysants, som vi kaller det nå, til at Konstantinopel blir tatt. Nå må det jobbes litt. Historikere har diskutert Romerrikets vekst og fall siden 1700-tallet. Har på en måte interessert verden, og interesserer verden fortsatt. Og historikere og vanlige folk. Nå vil jeg at dere skal peke på og lese opp på hva som da er indre og ytre årsaker til Vesterromerrikets fall, altså av de sentrale. Og kanskje også prøve å drøfte litt hvilke årsaker som er viktigst, slik dere mener det er.